Så Nomad Crossfire, det lina for deg som fisker I de litt større elvene I landet. Gjerne de store elvene som har litt jevne strømmer, sånn som kanskje Suldalslågen, Gaula I de nedre partiene, mm. når det bra med vann. Orkla en fin linje I, fin I Vefsna, fin, ja, rett og slett I de litt større elvene, Lågen, kjempefin Lågen-line. Dette lina for deg som fisker I litt større elvene. Vi har en line som kaster langt, men allikevel presenterer fint, håndterer stort sett det som av fluer, og gjør livet rett og slett enklere for laksefiskeren, som vi har en litt lang line. Mm. Nomad Crossfire kommer I to forskjellige synkegrader og tre forskjellige vektklasser. Den kommer I flyt intermediate og intermediate synk 2. Den letteste crossfiren klasse 8-9 og veier 33 gram og har en klumplengde på 9,2 meter. Crossfire skal brukes med 10 fot spiss, og den vil da bli 12,2 meter. I klasse 9-10 så klumpen 10 meter lang, og veier 37 gram. Den med spiss vil ha en totallengde på 13 meter. Klasse 10-11 har en klumplengde på 10,8 meter og veier 41 gram. Med en 10 fot spiss vil den ha en totallengde på 13,8 meter.